velkommen hit. Det jo ikke så ofte at det flytter nye folk hit, så jenten gleder seg kjempe masse til å treffe henne. Hei. Hei. Så, hva de driver med sånn ellers da? Fashion. Herregud, du virker jo helt tilbakestående. Du blir blant beste venninne mine. Er det sånn at jeg skal gå rundt her og være redd for at du skal stikke av med en gang du får sjansen? Jeg blir sprø av å være her! Jeg er som å kjenne deg, egentlig. Har du møtt noen? På en måte, ja. Vet du, nå skal ikke vi bry oss mer med din der hest. Det dummeste jeg vet når folk driver å tilegne dyr menneskelige egenskaper. Hest er farlig. Jeg elsker en mann alt på jord. Han tar alt for meg.